Barnet liker suppen. Barnet liker suppen. Barnet liker suppen. Hvem har suppen? Hvem har suppen? Hvem spiser pastaen? Hvem spiser suppen? Hvem spiser suppen? Jeg drikker. Vannet. Gutten drikker vannet. Gutten liker ikke brødet. Gutten og jenta spiser pastaen. Jeg osten. Gutten liker ikke brødet. Hunden spiser ikke osten. Han har en hytte. Hunden spiser kjøttet. Hvor brevet? Kjøttet i suppen. Bjørnen spiser fisken. Spiser han sukkeret? Fisken glad? Kvinnen har en hytte. Kvinnen har en hytte. Kvinnen spiser ikke fisken. Kvinnen spiser ikke fisken. Han har ikke brevet. Har han sukkeret? Har han sukkeret?
Katten spiser fisken. Gutten spiser eple. Gutten spiser eple. Hvem spiser frukten? Jenta leser boken. Frukten er et eple. Vi spiser kyllingen og osten. Vi spiser kyllingen og osten. Eple er ikke en tomat. Mannen liker ikke boken. Spiser han frukten? Hun spiser tomaten. Der er tomaten. Hun spiser kyllingen og suppen. Hvem spiser salte og sukkeret? Hvem spiser salte og sukkeret? Jeg leser ikke avisen. Har du salte? Har du salte? Hvem kjøper ølen? Gutten trenger boken. De leser
Brevet. Og avisen. Han drikker ølen. Mannen spiser kyllingen, ikke risen. Mannen spiser kyllingen, ikke risen. Hvem drikker ølen? Jeg har egget. Hvor melken? Gutten og jenta spiser pastaen. Det øl i brødet. Det øl i brødet. Det øl i brødet. Det øl i brødet. Jenta drikker vannet. Hvor brødet? Hvor brødet? Kvinnen liker ølen. Jeg vet hvor brevet Jeg drikker vannet. Vet du hvor saltet Annen spiser brødet. Vet du hvor saltet Jenta drikker vannet.